Hvilken klasse er det? Hun var 50-50, det er 40-49. Det er 49. 60, sant? Ja. Ja, vi snakker 60. Vi snakker blå, vi snakker blå. Nei, vi snakker 60. Nei, det er lettere å få. Søren. Har du betalt? Ja, det har jeg. Nei, nei. Hva synes du om garderoben da? Det er jo tilfredsstille kravene det her. Ja, ja.
Hei! Nå skal vi se hvordan det går. Olve! Skal vi se noe veivalg? Nå, Olve! Du. Hva er du helt på med nå? Hvor skal hen? Du, ikke la deg stresse av... Nei. Det er sånn, ja. Nå skal vi se hva han gjør. Nå grevner, ja. God tur, da! Det var fin. Der ute. Ja. Det ble gjennomført. Hvordan føles det nå? Ja. Det føles tungt. Det gjør det. Ja. Nei, det gikk ikke bra dette her. Nei, gjorde det ikke. Du ser ikke... Det var det. Jeg tror det. Det ser bra ut, det her. Ja, jeg vet det, men det er på skall.
her. Jeg har ikke sjans til å se de her. Å oh, nei. Han ser ikke rent av. Nei. Jeg er ikke en arkitekt, jeg må vite det.